første forelesning i IB 101, Web og Media. Jeg heter Hans Nordhaug, og vi er 40 studenter som har meldt opp i det kurset her. Det er en fin blanding av studenter fra årsstudiet i IT. Noen fra Sport Management, noen fra Økaden, og noen emnestudenter, og ja, en fin blanding. På forelesning i dag så er vi 2, 4, 8, 9, 12. Og sånn har det en tendens til å være. Jeg tror det er lurt å møte på forelesning selv om det blir tatt opp. Men det aller viktigste i det kurset her er å komme på labben. Dette er et praktisk kurs. Dere skal ikke sitte og lese en lærebok. Det er ingen lærebok. Dere skal gjøre ting. Og det dere skal gjøre er å lage en hjemmeside. Og det er jo en sånn teknisk ting. Og vi skal lære å gjøre det ordentlig med et profesjonelt verktøy som er gratis. Stig på. Men vi skal også lære en del av de tingene rundt som hører med. Det kommer vi tilbake til. Vi har laget en liten forelesning til første gangen. I dag så starter vi veldig rolig. Vi tar en times forelesning. Vi viser dere noe verktøy. Det ligger allerede en obligg ute som må leveres innen neste torsdag. Og så starter vi på ordentlig med alt det tekniske som noen av dere kommer til å slite med. Så det kurset her, det er litt sånn todelt. Det er ment å være kjempegøy, for dere lager noe. Jeg synes det er innmari gøy å lage ting. Målet er å lage en hjemmeside. Men som dere vet, når dere bruker et IT-verktøy, særlig som dere ikke kjenner, så stiger frustrasjonsnivået etter hvert som det verktøyet ikke gjør det du forventer. Og da er det kjekt å gå ned på labben, eller bruke Facebook, eller prate med noen. Ikke sitte i 3,5 time og lure på den samme tingen. Det er ikke meningen at kurset skal være sånn. Ja. Nei, så jeg gleder meg alltid like mye til jeg skal ha det kurset her. Og så vet jeg det, at det er noen som blir veldig frustrert, og så er det noen som har det kjempegøy. Og det viser seg da at det er en liten korrelasjon med den innsatsen man putter inn i det kurset her. Skal vi ta den siste biten nå, sånn som alle sammen vet, at det er ingen avsluttende eksamen. Det er obligatoriske oppgaver som må gjøres gjennom kurset, og så vil selve nettstedet bli vurdert til slutt. Så det er det som noen liker å kalle en mappeevaluering. Og det er derfor noen velger det kurset, fordi at de tror det er enkle og greie studiepoeng, men det behøver det ikke være. Her er det mulighet til å lære vel så mye som i et annet kurs, og jobbe vel så hardt. Men det kan ikke jeg styre. Mer enn å prøve å gjøre det litt gøy. Så la oss ta den første forelesningen, så bare gå gjennom en litt mer om hvordan kurset er organisert. Og så går jeg rett på verktøybruk. Og begynner å prate om FTP og hjemmesider og nettadresser og alt mulig rart. Ja. Her ligger forresten de forelesningene som ble holdt i fjor. De som har lyst til å snike og lure på hva jeg har tenkt til å prate om, det er helt fint. Men de her blir da oppdatert fortløpende. Noen ganger små endringer, andre ganger vesentlige endringer. Vi må følge med. Teknologi endrer seg, så det er ikke bare å snu bunken. Men det ligger her for de som har lyst til å snike. Så dette er en liten introduksjon, og da er det selvfølgelig litt om hva som er målet og temaene, og hvordan vi jobber, og ikke noe særlig mer enn det. Vi har nå allerede sagt hva som er målet. Ha det gøy. Lære å lage hjemmeside og alt det rundt. Temaene de så dere for så vidt fra forelesningslista, men det kommer opp. Det som er viktig å vite, særlig for IT-studentene, er at dette er ikke et programmeringskurs. Og det er jo da veldig fint for de som ikke kan programmering, for da hadde det blitt veldig, veldig vanskelig. Så dere lærer ikke PHP, dere lærer ikke JavaScript, men dere lærer HTML og litt CSS. Så HTML, det er den koden som gjør at du beskriver innholdet på hjemmesiden din eller på nettsiden, men CSS er det som beskriver hvordan det ser ut. Så de to tingene skal dere lære i kurset. Men å lære videre programmering, da, det har vi ikke tid til. De som tar IB 102, de vil jo lære PHP, og kan for eksempel skrive en modul, altså en utvidelse til verktøy vi skal bruke, og ha det litt gøy på den måten. JavaScript kommer vi ikke til å touche i det hele tatt. Så
selv om det et genialt språk som alle sammen bør lære seg som skal være programmerere. Og så kommer vi heller ikke til å gå inn i studio, selv om vi har jo fått et studio borte i B-bygget. Vi kommer ikke til å produsere multimedia, unntagen at dere alle sammen skal faktisk da bruke mobilen. Alle har det. Hvis ikke så låner du en venn sin og ta opp en video og publisere den på nett og vise den på hjemmesiden. På det nivået skal vi være, men det er ikke et kurs i å redigere video, lage gode videoer og alt det der. Vi fokuserer på hjemmesiden. Så da har vi lagt noen rammer for det her. For at det her skal fungere og være litt gøy for dere, så må dere lage en reell hjemmeside. Og jeg kommer til å si det 14 ganger, men vi sier det allerede nå at det er lurt å finne en eller annen organisasjon eller bedrift som du bryr deg om. Hvis ikke så blir det veldig kjedelig. Jeg har hatt én student som klarte å lage en fiktiv bedrift og gjorde det kjempebra. Men de fleste av oss, vi er så lite kreative at vi trenger i utgangspunkt i ett eller annet som eksisterer. Men han klarte det, så han lagde noe som ikke fantes, og bare dikta opp en hel masse ting. Utrolig gøy, så det går an det også. Det vi skal gjennom, og som vi kommer til å bruke mest tid på, det er å lære ett verktøy. Og det er en publiseringsløsning som heter Drupal. Den er åpen kildekode. Det betyr at det er frivillige som har laget den, og vi står også fritt til å bruke og endre den akkurat sånn som vi vil. Og som en konsekvens av det, så er den også gratis. Vi kommer tilbake til det her med publiseringsløsningen senere. Så jeg har allerede lovt at dere skal lære HTML og CSS. Og det er viktig, men jeg kommer ikke til å tvinge dere til å bli noen sånne nerder som liksom skriver HTML-kode hele tiden, for det gjør man vanligvis ikke. Men det handler litt om å skjønne hvordan det er oppbygd, sånn som man kan se når ting ikke fungerer og sånn. Men som regel når dere skriver innhold, så vil det være et miljø som ligner på et vanlig redigeringsverktøy à la Word. Så det er ikke sånn at dere skal sitte og skrive HTML-kode. Hvis dere løper hjem nå og googler det, og så ser dere altså alle taggene og sånn, så bare, åh, hjelp! Nei, vi skal ikke gjøre mye av det, men vi skal skjønne det. Så har vi et litt sånn teoretisk tema. Vi må jo dytte litt teori inn i kurset. Det er jo 7,5 studiepoeng. Vi kan ikke bare sitte og mekke i Drupal. Det er informasjonsarkitektur. Viktig. Det er litt om hvordan vi bygger det opp. Rent sånn, holdt på å si, logisk. Strukturen på det. Hva er det vi har på en nettside? Hvordan er det organisert, og så videre. Tidligere så hadde vi et helt kurs om det. Nå nøyer vi oss med å ta en time. Så har vi søkemotoroptimalisering. Dere skjønner hva det ordet betyr. Det er bare å snu om rekkefølgen, ikke sant? Du skal prøve å få nettsida di til å fungere optimalt i forhold til søkemotorene, som da er hovedsakelig Google. Og målet vårt er å komme på første sida, kanskje blant de tre første treffa, hvis vi skriver om et veldig smalt område. Hvis du ikke får det, så vet du at du blir ikke funnet. Hvis dere skriver bare visvas og ingen klarer å finne dere, så kunne dere nesten bare latt være. Kanskje mamma og pappa ser det, og de andre som er med i gjengen. En annen ting som vi må være opptatt av, det er sikkerhet. Og det gnåles det masse om, men det er også et poeng i forhold til publiseringsløsninger. Og da er det mange momenter der, både det med å bevare den informasjonen som du har der inne, men også misbruk av ditt system. Så det må vi prate om. Og så må vi prate litt jus. Og det pleier jeg å sette bort til en jurist, men jeg kan ganske mye om det jeg også. Men det er faktisk innmari nyttig å vite hva som er lov og ikke lov. Og mange har en god følelse med det, som skjønner det at det er ikke bare å ta et bilde på nett og bruke det på sin egen hjemmeside. Ja, vi kan avsløre allerede nå at det vil koste dere vanligvis et sted mellom 5 og 10 000 kroner. Uavhengig om dere holder på med en frivillig organisasjon, eller om dere gjør det for en høyskole eller noe sånt, men vanligvis så vil fotografen komme, og så vil han si at du har brukt bildet mitt uten å spørre om lov, og en standard faktura der på 5 000 kroner. Det er litt kjedelig, så ikke gjør det hvis dere driver en frivillig organisasjon. Det er 5 000 sure kroner. Så må vi innom det her med hvordan klarer vi å bruke multimedia og andre typer data? Og da vil du oppdage at andre typer data nesten alltid betyr kart. For det liker vi å ha. Kart over et eller annet, så dytter vi noe inn på kartet. Og det der har jo blitt latterlig enkelt.
jeg begynner å bli en voksen mann, så jeg husker i 93 så var det sånne ting som det måtte være ekspert. Nå kan du bruke verktøy fra veldig mange leverandører. Vi skal bruke hovedsakelig Google, men det er mange andre ute der også, som gjør det utrolig enkelt. Men det kan samtidig være utrolig kraftig. Så må vi, nå går vi snart ned for skjermen her, men vi må også tenke litt på det her med hvordan skriver vi for nettet. Og den biten der, å skrive for nettet, den henger selvfølgelig veldig sammen med søkemotoroptimalisering. De to tingene går hånd i hånd. Vi kommer til å prate om det på hver sin forelesning, men de kunne godt vært sammen. Og så har vi et annet moment som er kjempeviktig, og det er innholdsadministrasjon. Dere vet utrolig godt hvor kjedelig det er å gå rundt på høyskolen sin hjemmeside og finne utdatert og irrelevant informasjon. Og det er noe av det vanskeligste, det å, holdt på å si, være vaktmester på et nettsted og rydde opp i alt det som produseres. For det er ikke vanskelig å produsere innhold, herregud. Men å holde styr på det, det er tøft. Så det er et eget fagfelt det også. Så mange av de tingene her kun ligger det utrolig mye spennende ute på nettet, for de som vil vite mer. Det finnes kurs andre steder, og vi hadde litt mer før her på høyskolen også. Og så helt nederst der, utenfor skjermen, fordi at jeg har, eller utenfor tekstfeltet, så står det trender på nett. Og det synes jeg vi må ha med oss. Vi må prøve å se, skjer det noe spennende? De par siste årene har det skjedd noe nytt. Vi kan ikke ha sånn her webkurs uten å snakke om det. Så det må vi alltid innom. Og det skjer jo nye ting hele tiden. Og det er jo litt sånn artig, for teknologien her er jo kjempegammel. Eller kjempegammel og kjempegammel. Vi snakker 93 da, for det her med HTML, ikke sant? Og hjemmesider. Det har holdt på en stund. Så det er ikke rocket science, men det skjer mye allikevel. Så det er det vi skal gjennom. Mesteparten av det er praktisk. Og så er det, som dere ser, noen få teoretiske biter, og da pleier jeg å gi en oblig til det, sånn at jeg ser at dere faktisk har orket å lese det, og satt dere litt inn i det. Og det anser jeg som nyttig, og ikke bortkastet tid i det hele tatt. Jeg vil si at de fleste av dere kommer til å jobbe i en liten til mellomstor bedrift, som kommer til å ha en hjemmeside. Så det at dere kan det her, det vil gjøre dere til en litt mer verdifull arbeidstaker. Så det er gulrota i det her, bortsett fra i tillegg til studiepoenga da. Eller hvis dere er med i en eller annen frivillig organisasjon. Hvordan er det her kursorganisert? Jo, vi har forelesning i dag, altså på torsdager, 8:15. Som regel holder jeg bare på til 10, men av og til så får jeg lyst til å si litt mer, og da kan jeg holde på til 11. Så er det 3 timer lab på tirsdager. Og der vil jeg som regel være til stede deler av tida, og så vil hjelpelæreren Lars Rødahl være der andre tidspunkt. Men det er en sånn 3 timers bolk. Litt avhengig av hvor mange som møter opp og sånn, men hvis dere oppdager for eksempel at det er veldig mange som møter opp klokka 9, så kan det være lurt å spre seg litt utover at dere kanskje kommer litt senere i det tidsrommet. For vanligvis så vil dere ikke trenge 3 timer med hjelp. Men noe hjelp er lurt å få. Vi har obligatoriske oppgaver som må løses. Noen av dem er sånn at de vil hjelpe deg mot det mappekravet, som altså er å lage en hjemmeside som er bra nok. Mens andre av dem er ren sjekk på at dere har jobbet hardt og jevnt og trutt. Så 8 av dem. Mappevurdering med bestått og ikke bestått, så det er altså ingen bokstav i det kurset her. Og så kommer kanskje det viktigste som vi alltid bruker litt tid på. Hvor mye innhold skal dere produsere på dette nettsida? Ja. Og da pleier vi å si at, ok, la oss si at dere lager en sak i uka. Hva er målet med dette? Jo, det er at dere skal jobbe jevnt og trutt. Det er ikke for meg å telle om hvorvidt dere har hatt 1 eller 0,9 i snitt. Men at dere faktisk bruker nettsted gjennom hele semesteret. Så det er noen da som gjør all innholdsproduksjonen fra 15. april til 1. mai. Og det er greit, det er innmari dumt av dere, men det også vil få bestått da. Sånn mappa blir levert, husker jeg, tror det er 1. mai, ja, at det er fristen for å levere inn nettsted. Spørsmål? Med 8 stykk så er vi vel cirka 1 i uka. Ja. Ja, det
Men det litt mindre da, det vel 12-13 uker i løpet av det semesteret her. Så kommer påska i veien, men cirka en uke. Så prøver jeg å legge det ut 14 dager på forhånd, så dere har hele tiden 14 dager på den nye tingen som kommer ut. Litt avhengig av hvor omfattende det er. Og så er jeg fleksibel så lenge dere spør før fristen har gått ut. Jeg er litt sånn gretten hvis dere spør 3 dager etter og sier at jeg var på ferie og sånn. Da blir jeg litt sur, og det vet noen av dere. Men ellers så er jeg en real fyr. Så det er et jevnt kjør da. Men det hjelper dere i arbeidet som dere skal holde på med, så det er ikke så ille som det kanskje ser ut til. Dere får prate med meg og si hva dere syns, så skal vi prøve å gjøre det til en grei opplevelse for alle. Ja? Yes, alle 8 må være bestått. Men det er rett og slett bare et arbeidskrav som må være gjort. Du kan gjøre det litt sånn slurvete, eller du kan gjøre det veldig bra. Men du kan ikke gjøre det veldig slurvete, da får du utvidet frist. Så det er min måte å gjøre det på. Altså, hvis jeg ser at du har slurvet veldig, så vil du få en utvidet frist. Hvis jeg ser at du har faktisk bare levert blankt for å få den utvidet fristen, så får du ikke utvidet frist. Og da fikk du ikke bestått arbeidskravet ditt, og da tar du kurset neste år i stedet for. Så prøver jeg også, da, når jeg er litt sånn streng med dere, så prøver jeg også å være streng med meg selv. Det betyr at når dere sender en e-post, så forventer jeg at jeg gir dere svar helst samme dag. Når vi har hatt innleveringer, så forventer jeg at dere får tilbakemelding på den. Av og til utfyllende kommentarer, av og til bare kort. Men at det skal være på en måte det samme kravet til meg som det er til dere. Ja. Nei, her bruker vi en litt... Vi kommer tilbake til det, men dere leverer inn i fronter, og da vil dere selvfølgelig få tilbakemeldingene der. Ja. Og jeg vet at ikke alle faglærere er flinke til å gjøre det, men det er det systemet vi har, og jeg er dekan på avdelingen, så jeg må i hvert fall gjøre det riktig. Jeg kan ikke slurve selv. Så vi leverer inn der, får statusen der, og kommentarene der. Men selvfølgelig sender dere meg en e-post, så får dere svar på e-post. Bra spørsmål. Kjempefint at dere spør. Så ja, det var det jeg skulle si om på en måte rammene rundt kurset. Og så er det bare å komme i gang da. Og da begynner vi å snakke verktøy med en eneste gang. Det første vi skal gjøre i dag, det er å bli venn med FileZilla. Eller jeg er jo venn med FileZilla allerede, men dere skal i hvert fall prøve det verktøyet. Jeg skal vise dere en gang, ikke sant, så det ikke blir helt ukjent, men det er også et verktøy som lar deg laste opp filer fra din datamaskin til en annen datamaskin som vi kaller en server. Vi skal komme litt tilbake, men det er det den gjør. Den laster altså filene dine fra en datamaskin, din egen, og opp da, som vi liker å si, opp i skyen hvis du har lyst for den saks skyld, til en annen datamaskin. Og den er litt annerledes enn din da. Men ellers så er det ikke noe vanskelig med det. Så den har 2 vinduer, og du bare overfører filene imellom. Det er ikke noe hokus pokus med det. Så skal vi gjøre noe rart, som å bruke en nyhetsstrømleser. Det er, eller som det heter på engelsk, en RSS feed reader. Og det er veldig nørdete, men det er fordi at det er et veldig effektivt verktøy. Så jeg skal se om jeg klarer å overbevise dere om at det er nyttig. Vi får se, det er ikke sikkert. Og så skal vi gjøre første obligatoriske oppgave. Og del av første obligatoriske oppgave er punkt 1 der. Eller det er ikke det forresten. Det er ikke så streng, dere får mer enn en uke til å finne ut det. Men dere må sette dere ned med en gang og finne ut hva vil dere skrive om. Så er dere med i et idrettslag. Og selv om de allerede har en grei hjemmeside, så kanskje det kan være greit å lage noe for dem. Og har de en dårlig en, herregud, da er det jo gull. Da kan dere jo lage en bedre en. Eller er det et arrangement som dere bryr dere om? Men ikke lage en blogg. Og så er det ikke så mye sportsfolk her kanskje, så jeg slipper så masse fotballklubber, men det også er jeg litt lei av. Dette var obligatorisk på sportmanagement før, og da var det fotballklubber, og det blir litt kjedelig. Så dette er egentlig det mest alvorlige jeg kan si. Det burde egentlig stått i rød blinkende skrift som scrollet over skjermen. Finn noe spennende å skrive om, og da må det være noe med litt struktur, for at vi skal jobbe med det. Og derfor er idrettslag veldig fine. Idrettslag, de har forskjellige lag.
de har kamper, de har spillere, de har trenere, de har treningstider. Altså det er masse informasjon. Og det har et arrangement og det, ikke sant? Men en blogg, den har ikke så veldig mye struktur. Den har nyhetssaker og that's it. Og det blir litt kjedelig for dere å jobbe med. Skal vi se? Skal vi bare sjekke hva som er første obligatoriske oppgave, så vi er enige om det, og så skal vi ta og se på filesila. De her, de... Ja, vi skal komme frem til hvor det ligger, hvordan det er organisert. Men fristen er altså neste torsdag klokka 16. Grunnen til at jeg sier 16, det er at da har dere rukket å treffe meg torsdagen hvis det er noe dere veldig gjerne lurer på, og så har dere litt rande tid. Og så hvis dere leverer klokka 16, så kan jeg begynne å rette litt ut på kvelden der, ikke sant? Så kanskje dere får kjapp tilbakemelding. Så hva skal vi gjøre? Nei, skal vi ta litt mindre, og så ser vi all teksten. Enda mindre. Nei, det holder det der. Så det første dere skal gjøre er å sende en e-post til meg og fortelle at dere har lyst på en database i det kurset her. Og hvis du klikker på den lenka der på en datamaskin hvor e-postprogrammet ditt er riktig satt opp, klikk, så vil emnefeltet fylles ut med det som skal stå der. Og det som er viktig er at i den e-posten så må studentnummeret ditt stå, hvis ikke så klarer jeg ikke å lage en database til deg. Og database er ikke så nøye hva det er, men det er noe dere trenger for å lagre informasjonen som dere vil produsere i publiseringsløsningen. Og det her er rett og slett en liten sjekk på at dere er virkelig med i kurset. Det er veldig mange som melder seg opp og som på en måte ikke følger med på noe som skjer. Så det her er en veldig enkel ting å sende meg en e-post, og samtidig så får jeg studentnummeret deres, så det må jeg ha for det her. Så tvinger jeg dere til å prøve en nyhetsstrømleser, eller som sagt RSS-feed-leser. Og gjør dere det bare én gang, så er det greit for meg. Dumt for dere, men greit for meg. Men dere skal prøve det én gang. Og der er det Feedly sin, som er den definitivt beste. Google hadde en før som het Google Reader, men den la de ned. Da gråt vi nerdene alle sammen. Men Feedly er like bra. Hvis dere synes at da må jeg jo logge inn der, og det var slitsomt, så har Frontdesk faktisk også. Og den er litt kul, for da kan du faktisk bruke den feedleseren på første siden av Frontdesk, sånn at du får opp nyhetene fra Panorama, eller fra VG, eller Dagbladet, eller whatever, i Frontdesk. Vi skal komme litt tilbake til hva det er. Men det er i hvert fall ikke så ille. Og så skal vi gjøre noe med Filesila. Så vi skal da laste opp et dokument på hjemmesiden din. Dere har allerede tilgang til en hjemmeside. Vi skal sjekke det etterpå. Laste opp et dokument, og så skal dere lage en mappe og laste opp et dokument til inn i den mappa. Og for de som har gjort det her før, så tar det 15 sekunder. For de som aldri har gjort det før, så kan det ta en time. Men det tar ikke veldig lang tid. Og så... Når vi leverer ting til meg, så står alltid filnavnet jeg forventer å få det på. Så kurskoden, studentnummeret, oppgave 1, punktum tekst. Så vi skal jobbe med tekstfiler i det kurset her. Og det er fordi at alt det som vi holder på med er tekst. Og da mener jeg ikke Word-filer, men det som vi kaller plain tekst. Vi kommer litt tilbake til hvordan vi sikrer oss det, men bare så det er sagt. Så det her er rett og slett en bitteliten fil, og inni her så... skriver du tre linjer. Hva du abonnerte på, hvilke nettsteder, ja. Hvilken du valgte, hvilke du abonnerte på, og så adressene til de to tingene du lastet opp. Og da begynner det allerede nå å bli litt sånn teknisk, men vi, ja, kanskje når jeg har vist det litt, så skjønner du at det var ikke så vanskelig allikevel. Hva mangler nå? Jo, nå mangler litt å si om hvor ligger tingen. Skal vi se, nå kan vi gjøre sånn, så kan vi ta en tur i Frontdesk. Der har jeg ikke vært i dag enda, nei. Det var kjedelig. Det ble feil. Nei, det gikk bra. Fikk med den siste bokstaven allikevel. Så jeg er selvfølgelig på Frontdesk, og der leverer dere... Altså, alle obligatoriske oppgaver blir lagt ut der. Sånn som de som har Frontdesk-appen, de får varsling og tjohei. Og dere leverer inn obliggene der. Skal vi scrolle ned til rommet. Det er kjedelig å vente på ting, ikke sant? Og hjemmesiden vår er aller tregeste av alt. Og av og til så er Frontdesk like ille.
På i fronter så ligger det ikke så mange ting. Så jeg bruker hovedsakelig fronter til å ta ut, legge ut innleveringene eller de obligatoriske oppgavene og samle det inn igjen. Resten av tingene ligger på kursinfo, og da er det en lenke der som peker til den hjemmesiden. Og hvorfor gjør jeg det? Jeg vet at Kai gjør det her, og det er en del andre IT-lærere som gjør det. Det er rett og slett fordi at da er det åpent tilgjengelig for alle, i stedet for låst inne i fronter. Nå skal vi bytte ut fronter, yay! Men kanskje dere blir ferdig å studere før det skjer, men vi skal kaste det ut. Hele sektoren skal gå for en av tre andre leverandører, sannsynligvis Canvas. Men uansett er det vi har, og så siden vi ikke liker det, så ligger mesteparten av informasjonen på kursinfo. Så det betyr at der ligger vi lenker til videoene, der ligger forelesningene, der ligger faktisk oppgaveteksten. I fronter er det bare en lenke til oppgaveteksten og så videre. Så på en måte så kan dere leve på kursinfo, bortsett fra akkurat når dere skal levere inn for oppgaver. Det må dere gjøre i fronter. I tillegg så har jeg Facebook-gruppe. Og jeg anbefaler å være medlem der, for der prøver jeg å legge, altså når jeg merker at alle sammen sliter med et eller annet, så kan jeg legge ut et lite tips der, ikke sant? Har dere et spørsmål, så kan dere gjerne stille det der. Det er ikke så pinlig, det er en lukka gruppe, det er ingen av de andre vennene deres som ser nørdespørsmålene som dere har. Så ja, jeg anbefaler i hvert fall at dere er der. Men alle viktige nyheter legger jeg også på fronter. Så Facebook er et ekstra tilbud med litt sånn chitchat, men er det viktige ting, så går det på fronter. Så det er for de av dere som da ikke er så glad i Facebook, det skjønner jeg, så må dere ikke være der. Ellers så er det ikke noe annet å ta hensyn til her. Så hvis vi går da på, hvis vi klikker på den kursinfo-lenken, så kommer vi til den siden som vi startet på. Den litt kjedelige her. Ikke lage noe stor energi i design eller noe sånne ting. Og den har de tingene som dere er ute etter. Skal vi zoome litt og scrolle litt ned. Så her ligger direkte lenker til obligatoriske oppgavene, som også ligger i fronter. Så ligger det en plan for de som lurer på hvilken rekkefølge ting kommer i. Så ligger det et pensum, men det er jo ingen lærebok. Så rett og slett så betyr pensum her at det er ting som det kan være lurt å lese. Så vi har definert alle forelesningene som pensum, for eksempel. Og så har vi en presentasjon om informasjonsarkitektur, og så har vi en god del informasjon om verktøyet vi skal bruke. Ikke sant? Det er et profesjonelt verktøy, så det er ikke alt som er like lett. Så det er et slags pensum. Ressurser, det er noen lenker. Skal vi sånn. Jeg bruker en sånn liten verktøy som heter Digo, hvor man kan samle bokmerker sånn som alle andre ser de. Eller lenker da, for de som har lykt til å kalle det. Så der har jeg samlet litt lenker for det kurset her, så der går det an å se inn om det er noe nyttig. Og hvis dere har noen spørsmål som dere ikke har lyst til å stille til gruppa her, men har lyst til å ha hjelp fra andre, og hvis dere skriver på engelsk, så er den aller aller beste, den er, som heter Drupal Answers, som ligger på Stack Exchange. Den er knallbra. Der er de Drupal-ekspertene, pluss alle de andre som kan hjelpe dere. Så Stack Exchange generelt, men også den spesielt av Drupal Answers, er utrolig bra. Det går også an å stikke innom forumet på drupal.org, som er hovedsiden til Drupal. Ikke like bra. Og så har vi Drupal Norge, hvor du kan stille spørsmål på norsk. Der også er det immer i mange flinke folk, men aktiviteten der er ekstremt lav for de fleste profesjonelle aktørene. De gjør det på engelsk og går heller på Drupal Answers. Men det er i hvert fall hjelp å få utenfor kurset. Og så pleier jeg alltid å påpeke at Wikipedia, der er det masse bra, særlig om tekniske ting. Forelesningene, de ligger altså her. Den lista nedover her, og det er HTML-filer. Hvis du går inn på de, så ser det altså ut sånn som de gjorde nå her, som en presentasjon. Hvis du har behov for å skrive det ut en gang, så kan du ta musa ned til omtrent hit, og så tror jeg hvis du klikker der, så blir det vanlig tekst, og så kan du skrive det ut hvis du har sånne behov. Ja. Er det noe mer å si da, før vi begynner på det tekniske? Plan. Står den nedover. Den passer omtrent med det som var de temaene jeg skulle gjennom. Dere ser at vi kommer til å bruke 3 uker nå på Drupal. Rett og slett bare lære oss verktøyet. Og det er selvfølgelig alt for lite.
dere så den ene lenken jeg hadde til, så var det 4 uker for å lære seg Drupal. Men i alle fall, hvis dere bruker 10 timer i uka i de 3 ukene, så lærer dere mer enn nok til å klare å produsere innhold og gjøre de tingene som vi trenger. Så kan dere heller bruke et år til for å lære dere alt det andre som dere eventuelt har lyst til å lære. Så, jeg kunne snakket mye om publiseringsløsninger i dag, men det utsetter jeg altså til neste gang, for jeg lovte jo en sånn veldig mjuk start, så vi må prøve å holde det da. Forelesning, ja, eller kanskje vi skal ta obliggen, ja. Ja, nei, vi kan ta obliggen. 1. Last opp et dokument på hjemmesiden din. Skal vi finne hjemmesiden først da? Så da skjønner dere at det med strek under der, det er en lenke sånn som dere er vant til. Klikker vi på den, så kommer vi til den adressen her oppe. ibe101.himmelde.no. Det er navnet på domene. Dere er vant til. Dere vet hva domene er. Det er navnet på nettsida. Det som er rota på adressen som dere skal til. Og så for å finne akkurat din hjemmeside, så skriver du Tilde. Det er altså den lille bølgen der. Og for de som ikke har skrevet den lille bølgen før, så kan vi ta det på labben, eller så kan dere bare kopiere den fra den lenka der, ikke sant? Og så skriver du inn ditt studentnummer. Ikke sant? Da skriver du faktisk ditt studentnummer. Så jeg har en teststudent. Han heter det der. Jeg pleier i løpet av kurset til å bytte om og skrive 1340 i stedet for 1430 og sånn. Da må dere hjelpe meg og si at du er idiot, du har glemt hva det er. Og når dere tester det der nå første gang, så vil det se sånn ut. Og det er det vi skal prøve å fikse på nå da, tenkte jeg. Ok? Men hvis dere tester noe med en gang, så ser det altså sånn ut når dere går til hjemmesiden din. Du får bare forbi den og ingenting. Og det er ikke noe spesielt gøy. Så da skal vi ha som et mål å laste opp et eller annet dokument. Kanskje jeg skal laste opp den der logoen der, bare for moro skyld. Bare for å laste opp. Det er artigst å laste opp bilder da. Det er kjedelig å laste opp Word-filer, for de vises så dårlig i nettleseren. Så da. Så den her ib101.himmelde.no, det er da en datamaskin. Men siden den er tilgjengelig på nettet for alle sammen, så kaller vi det en server. Men det er rett og slett bare en datamaskin. Og for å få flyttet det logobildet fra min laptop til den datamaskinen, så bruker man vanligvis FTP eller SFTP, hvor S-en står for Secure. Og de da som har prøvd DomeneShop, de har gjort det mange ganger før. Det finnes masse forskjellige leverandører av de her tjenestene. Dette er høyskolen sitt gratistilbud til dere i det kurset her. Så da, FileZilla, starter jeg opp. Da ser det sånn ut. Skal vi ta og bare google FileZilla? Det kan vi gjøre. Se hvor vanskelig det er, og nå ser dere, har jeg vært der før da, men vi kan jo google FileZilla. Og da kommer dere hit. Og det som er viktig er at dere skal ha klienten, ok? Dere på opptak også nå, får med dere at dere skal ha FileZilla klienten. Dere som, hvis dere jobber nede i labben, så er det tilgjengelig på maskinene der. Så det ordner seg. Ja, det har jeg forresten glemt å si. Altså, alt i det kurset her kan dere gjøre fra hvor som helst i verden på deres egen laptop. Altså, det er ikke noe... Det er ingen grunn til at dere må være på labben, bortsett fra at dere kanskje har lyst på hjelp. Dere kan dra på Bali og sitte der og gjøre kurset så lenge dere har internettforbindelse. Og dere trenger på deres egen datamaskin installere egentlig bare FileZilla og en teksteditor. Og de fleste av dere har allerede det. Så egentlig så er det bare FileZilla. Det er det eneste dere trenger å gjøre med egen datamaskin. Så det er immer greit sånn. Så last ned klienten da, hvis dere ikke allerede har den. Starter dere opp den, så ser den sånn ut. På venstre sida så er det ditt innhold. Og dere ser at vi står i mappa skrivebordet, eller desktop. Og så under her så vises innholdet. Hvis du har lyst til å ha en annen type visning, så kan du drive og slå av ting, ikke sant? Hvis du har lyst til å se hele mappestrukturen i tillegg til innholdet,
og så videre. Det der bruker ikke jeg noe tid på. Det må dere tørre å klikke litt rundt på ikonene. Men husk på at venstre sida her din datamaskin, og høyre sida remote, som det står, så vidt der. Og her står det at vi ikke knyttet til noen server enda. Og da anbefaler jeg dere at dere bruker den knappen her oppe som heter Site Manager, og så legger dere til den her serveren vår, sånn så dere slipper å huske informasjonen hele tiden. Og da har jeg juksa. Så jeg har klikket New Site, som der. Og så har jeg fått en som jeg har kalt ib101.himmel.no, som bare et navn. Det kunne vært bare kurskoden. Og så har jeg vært inn der og skrevet inn. Så det her det må stå ib101.himmel.no i host der. Og så login, nei, på protokoll så skal det være SFTP. Og logon type, så kan du anbefale at du sier ask for password. Så ikke det her programmet skal huske passordet ditt. Og så kommer da brukeren, det studentnummeret ditt igjen. Og så spørsmålet hvilket passord. Og det da feidepassordet, det som dere bruker på alle andre tjenester. Og det grunnen til at jeg vil at dere skal sa ask for password. For det feidepassordet, det må dere være forsiktige med, det skjønner dere sikkert. Så det det dere skal bruke. Så hvis dere har fylt inn det der, så kan dere klikke OK, der er det lagret. Så når du da kommer tilbake, så kan du enten bruke snarveien Ctrl S for å få det opp, eller du kan klikke der oppe, og da er det bare å dobbeltklikke på den for å logge inn hver gang, så slipper du å skrive det på nytt. Så se om jeg husker passordet til den der. Ja, yay! Her oppe så er det masse sånn informasjon om ting som går gærent og sånn. Vanligvis ikke så lett for dere å skjønne. Men hvis ting ikke fungerer, og dere sender en e-post til meg og så sier FileZilla fungerer ikke, da får dere jo ikke noe hjelp. Dere må si FileZilla fungerer ikke. Jeg fikk melding der oppe nedfra, så klipper dere ut en linje eller to derfra og legger det inn i e-posten. Og så kan jeg si, ja, men da er det selvfølgelig, ikke sant, alle vi IT-folk, vi må ha litt informasjon fra dere brukere, før vi kan hjelpe dere sånn som vi har lyst til. Så husk på det da. Så nå har vi kommet bort på her. Så hjemmemappa, eller hjemmeområdet til den brukeren her, det home, og så studentnummeret. Det området der eier du. Tenk på det som My Documents på din egen datamaskin, hvis du har en Windows. Eller hva heter det på Mac'en da? Users, Documents, whatever. Så det du skal laste opp, det må inn i her. Men for at det skal fungere, så må du lage en mappe som heter www først. Og det er et valg som jeg som har satt opp serveren har gjort. Det er ikke noe sånn som har med teknologi å gjøre i seg selv. Det er bare jeg har valgt at det skal mappa hete. Så nå gikk jeg inn i den mappa. Her er det tomt. Og nå, det som er veldig vanskelig å skjønne i begynnelsen, det er at det som alt det du dytter inn i den mappa, det vil dukke opp på hjemmesiden din. Så det er en relasjon fra den adressen der oppe, og den adressen peker til det innholdet i den mappa. Så nå skal vi overbevise dere om det, ved å ta den ene logoen her borte. Skal vi se, skal vi ta den logoen der. Og den logoen, den filen som vi skal laste opp nå, den kan du enten dra over, eller du kan sikkert dobbeltklikke på den, eller du kan høyreklikke. Høyreklikket, så kan du ta upload, eller du kan dra den over. Skal vi dra nå da, for det liker jo mange dra. Og da står den her nede, ja, det var ferdig opplastet, og så ligger den der. Ok, så jeg sa altså at alt som jeg putter inn i den mappa der, det vil vises på den adressen her. Og hvis jeg tar en refresh, nei, faen. Ja, da er det sånn at inntil videre nå, før vi har gjort noe magisk, så må vi faktisk skrive inn filnavnet. Hva heter den? Logo JPEG. Yes! Ok. Så nå har dere gjort deres første ting på hjemmesiden deres. Riktig nok en idiotting. Dere har lastet opp et bilde. Jo. Men altså, det er starten. Og grunnen til at vi gjør det her, rett og slett for at dere skal skjønne at så banalt er det. Så når dere betaler da en IT-konsulent til å bruke 10.000 kroner da, for å installere en eller annen sånn løsning for dere, så har han altså lastet opp filene for dere, så klikker dere i en sånn installasjonsprosedyre som tar 30 minutter maksimalt. Kanskje vi skal bare gjøre det selv, og lære oss å bruke verktøy. Det er det vi skal i det kurset her da, ikke sant?
Men husk på det at du ser ikke fila sånn som den serveren er satt opp. Det er et sikkerhetsvalg. Du må skrive adressen inn opp i feltet her. Så du må altså skrive inn filnavnet. Det betyr også at hvis du nå etterpå, det skal jeg ikke gjøre for dere, blir det den utestående biten, men hvis dere lager en mappe og laster opp et bilde der som heter per.jpg, så må dere skrive mappenavnet, ikke sant? Og navnet på den fila som du lager inn. Det her må dere, noen av dere skjønner med en gang, andre trenger ett minutt før de skjønte hva jeg mente. Det skal vi la stå åpen. Så nå har vi altså brukt Filezilla, som altså er et veldig enkelt verktøy, bare hvis man husker at der borte er venstre sida, det er hos deg, og høyre sida, det er det som er oppe på serveren. Hvor mange ganger gjør vi det her i løpet av kurset? Vi gjør det når vi installerer verktøyet. Vi gjør det hvis vi skal legge til utvidelser, det som heter en modul. Men vi gjør det ikke når vi skriver innhold og limer inn bilder på hjemmesiden vår. Sånn. Da bruker vi et vanlig grafisk grensesnitt i nettleseren. Så mesteparten av kurset foregår i nettleseren. Men for å komme i gang, så må dere altså tørre å bruke Filezilla og ikke bli veldig skremt av det her. Ja. Skal ikke bruke mer tid på det. Ja, RSS. Det går det an å google om, og så står Wikipedia kommer først, og så i bokmerkene mine, der har jeg en sånn fin video, RSX Explaining Common English, eller noe sånt. Men rett og slett så er poenget at det der er en teknologi for å samle nyheter, eller oppdateringer, fra mange nettsteder inn på ett sted. Hva høres det ut som? Jo, det høres litt ut som sånn som Facebook holder på. Bare at på Facebook så er du låst inne i Facebook, og det er de som styrer rangeringen, og du har mistet helt kontrollen. RSS er en kjempegammel teknologi, men den fungerer veldig, veldig bra. Og jeg skal prøve å forklare hvorfor det er bra, da. Hvis du skal holde deg oppdatert på nyheter, så kan du enten gå på den avisa du liker best, og du kan gjøre det. Jeg spørs hvor nyhetshungrig du er, da. Men du kan gå der en gang i timen, eller en gang i halvtimen, eller mange ganger i løpet av en dag. Sjekke hele tiden. Har det kommet noe nytt? Har det kommet noe nytt? Har det kommet noe nytt? Har Trump gjort noe dumt? Har det blitt kupp i Syria? Gudene vet. Du kan sjekke hele tiden. Det er en variant. Men fra Facebook så vet dere at det der må dere ikke gjøre. Facebook, dere pusher til dere hvis dere vil varslinger om at det har skjedd ting. RSS gjør den samme. Det er rett og slett en strøm av nyheter som blir sendt til deg hele tiden. Så i stedet for å sjekke favorittavisene dine på rekke og rad, sånn som noen gjør, pluss alle favorittbloggene dine, om du nå er opptatt av strikking eller sport eller whatever, så kan du få alt det samlet på en plass. Og det eneste du trenger å gjøre er å gå inn der, i stedet for å sjekke alle de andre kildene dine. Og da ser det, jeg kan bare vise min Feedly, sånn som den ser ut akkurat nå. Og der ser du at her, jeg var og leste i går kveld, ganske sent, så akkurat nå er det ikke kommet inn så veldig mye spennende. Men her er det de siste nyhetene fra nettavisa til Krono, noen teknologigreier, en nyhet fra Domainshop, hvor de informerer om WordPress, også noen Drupal-nyheter, og så er det, og så videre, og så videre. Så den her skanner da, jeg vet ikke hvor mange, flere hundre nettsteder som da sender informasjonen til meg, og jeg får det lista opp her. Og så hvis jeg da lurer på en nyhet som var lenge siden, så kan jeg selvfølgelig søke gjennom her, og så videre. Men det vi må gjøre er å ta et eksempel. Skal vi se om vi kan få lov til å gjøre det. Ja. Vi går til Panorama da. Vår kjære høyskoleavis. Og så har du lyst til å bruke den her i Feedly. Hvis nettstedet er riktig satt opp, så kopierer du bare adressen. Og så går du til pluss. Og så limer du bare inn der. Og så kommer den nedover her nede med forslag om at du kan følge den. Og hvis det kommer opp den der følgingen, så betyr det at de har en RSS-feed. Og nå ser dere at jeg allerede følger Panorama. Så da kan jeg ikke gjøre noe mer med den. Jeg kan selvfølgelig klikke inn på den,
og da får jeg opp nyhetene. Du kan få en visning av sånn som det her, med fine bilder og sånn som det her, eller du kan bare få den her kjedelige linje, linje for linje som jeg vanligvis har. Vi ser om jeg får det til å gå tilbake dit da. Nei. For at jeg har såpass mye informasjon som dukker opp her, så må jeg ha det linje for linje. Hvis det ikke funker å bare lime inn siden, så går det jo an å søke etter RSS. Og de fleste nettsteder har, nei, ikke de fleste, men mange har det nede. De store avisene har det fortsatt, og så videre og så videre. Så det som, for at dette skal funke for dere, så anbefaler jeg rett og slett at dere finner noen av de nettstedene som dere leser. Alle bloggene har det, en del av nyhetsavisen og så videre. Limer det inn, fortsynsvis i Feedly, og så prøv det en ukes tid og se om det er en fin måte å lese nyheter på. De fleste av dere gjør det her uansett å lese litt om det. Og etter en uke da, hvis dere fant ut, å herregud, nei, jeg vil tilbake til Facebook, eller jeg bryr meg ikke om å lese nyheter, så slutter dere bare. Men da har dere gjort Obligen. Så for å bruke Feedly så anbefaler jeg at dere skaffer dere en Google-konto, fordi at det skal vi bruke senere i kurset også. De fleste av dere har det kanskje, nei det er ikke sikkert, halvparten kanskje. Få se, hvor mange har en Google-konto? Opp med armene. Yay, alle sammen. Kanskje ikke du. Men vi kommer til å bruke det til dokumentdeling, til kart. Dere kan bruke det som sagt til Feedly og mye annet rart. Så det kan dere skaffe dere med en gang. Var det noe mer vi måtte gjøre da? Ja, dere må finne ut og tenke på hva dere skal skrive om. Ja. Spørsmål? Ja, vi kan gjøre en siste ting da. Og det er at vi kan gå på fronter her. Skal vi gå på dagens? Skal vi se her om... Å, kom igjen. Hvis på, du kan tilpasse førstesiden din og legge til en RSS-kilde, en sånn visning, en sånn boks som jeg har lagt i der nede. Og det er rett og slett en RSS-leser integrert i fronter. Så hvis du klarer på å endre RSS-kilde her, og så skal vi gå tilbake til panorama der vi var. Panorama. RSS. Og så høyreklikker du på den lenka, kopier lenke. Hvis du klikker på den, så går det bra det også, men da må du kopiere den fra en annen plass. Legg til kilde i fronter. Så tar du URL-en, sånn. Mange nyheter har du lyst til å vise fra panorama. 7, fordi at du har lyst til å ha 7 lagre. Sånn, veldig bra. Hvis vi da går på første siden. Så scroller vi helt nederst. Yay! Så hvis du har lyst da, så kan du bruke fronter som navet ditt og samle inn alle informasjonen der også. Men sammenlignet med en ordentlig leser som Feedly, så er det jo søppel, rett og slett. Men det går an. Ja, det var ingen flere spørsmål. Skal vi gi oss for i dag? De som har noen spørsmål etterpå eller lurer på noe, de har tid til å være her litt til. Og så håper jeg vi ses på labben, eller i hvert fall forelesning neste uke.